nyhet i år, Fusion. Først og fremst en rimelig radioserie, to utgaver. Den med av 2000, og ikke enda med av 2000. Har mulighet for appnedlastning og bruke appen som en fjernkontroll. Vi har videre en DAB-modul som støtter de radioene vi har i salg i dag. Vi har mange nye høyttalere, signaturhøyttalere. Forskjellige. Her har vi en ny, helt ny hukserie. Den tar over et lite storcellene våre. Kommer da i 3 tommer, 4 tommer, 5, 7 og 9. Markedets rimeligste 9 tommer til 9500 kroner. Lite TE-serie. To modeller, veldig enkle. 5 tommer, 7 tommer, single touch med alt innebygg. Alt fra wifi, blåtann, sidescan, downscan, ekkolod, sjøl. Snap-rakett, tilt, vri. Supert fiskeletingsprodukt med alt innebygd. Med en god del nye svingere, blant annet 3D-svinger. Totalscan-svingeren har vi utstilt her. Den har da sidescan, downscan, ekkolod, elementer. Du kan kjøpe. Ja, nice.